heter Bjørn Kristoffer Nordnes. Jeg yrkessjåførlærling i Nordnes Transport AS. Jeg 27 år og kommer fra Holter. Har jo alltid vært interessert i transport, og når sjansen bød seg da, med, gjennom familiefirma og opplæringskontoret, så kunne jeg vel ikke annet enn å si ja til å få lov til å holde på med dette. Jeg har på en måte ikke følt meg presset til å bli med inn i den delen av familien da. Jeg har vært med på mange ture med både bestefar og pappa opp igjennom, men har på en måte ikke sett på det som en mulighet for meg da, at jeg kunne bli med på det etter hvert også. Men det har jo kanskje alltid ligget litt i bakhodet, at det har vært en mulighet litt lenger fremme. Jeg har oppdaget hvor kult det er å kjøre lastebil selv da. Det er litt gøy da å vite at du kommer der med 16,5 meter med vogntog og leverer varer for noen som trenger det.